Hvordan gikk intervjuet? Bob. Bob. Ja, Bob. I dag skal jeg vise deg 3 ting som bare ekte nordmenn sier. This video has subtitles in both Norwegian and English. Nordmenn elsker å smalltalke. Eller gjør de egentlig det? Det er i hvert fall en spesiell ting du veldig ofte hører nordmenn si når de møter hverandre. Enten det er på butikken, ute i skogen, eller bare en tur i nabolaget. Ta bare en titt på den her. Ja, du er ute på en liten tur? Ja, ute på en liten tur. Du også? Ja, jeg er også ute på en liten tur. Og jeg vet egentlig ikke hva jeg skal kalle dette fenomenet, så la oss bruke det engelske begrepet state the obvious. Det handler altså om å starte en samtale med å si noe som er helt åpenbart. Så hvis du ønsker å smalltalke som en ekte nordmann, så bør du begynne med det, du også. Her er noen eksempler. Hvis du for eksempel møter noen du kjenner i butikken på handletur, så kan du faktisk bare si, «Jaså, du er ute og handler?» Eller hvis du møter naboen din utenfor huset kanskje, og naboen jobber i hagen, så kan du for eksempel si, «Ja, da var det tid for litt hagearbeid». Legg merke til at jeg gjerne bruker mange ja-er også. For eksempel, «Ja, det var din tur å hente barna i dag, ja». Hvordan var maten på hotellet? Sånn Bob. Og så var det Bob. Bob bruker vi gjerne når vi skal si at noe er sånn passe bra, eller kanskje egentlig litt under middels bra. Det ble egentlig kjent fra en TV-serie på 90-tallet som het The Julekalender. Hvis noen for eksempel spør deg om du er fornøyd med jobben din, og du egentlig kanskje ikke er så veldig fornøyd, eller du synes det kanskje er litt sånn, det er passe, kanskje litt under middels, da kan du svare, Bob. Og vi gjør det da gjerne sammen med denne håndbevegelsen, Bob. Ofte kan faktisk denne håndbevegelsen alene, altså bare denne håndbevegelsen, betyr som passe, litt under middels. Halla. Skal du på den der 30-års-reunionen på fredag, eller? Fett ass, fett. Men du, kan ikke du ta med noen øl til meg først da, så kjører vi vors? Den neste tingen som bare ekte nordmenn sier er vorspiel. Du kjenner det kanskje som foreplay fra engelsk, men vi sier altså vorspiel på norsk. Og mange tror kanskje at vorspiel eller foreplay, det er noe man gjør før, du vet. Ikke sant? Og det kan bety det på norsk, det kan det, men det betyr faktisk noe annet også. For vi bruker faktisk ordet vorspiel om en fest før en fest, altså en slags forfest. Et vorspiel kan man altså ha enten før en vanlig hjemmefest, eller før man drar ut på byen. For nordmenn, de liker jo å drikke mye, ikke sant? Og alkohol på byen, det er jo ganske dyrt, det koster mye penger. Så hvis man ønsker å bli veldig full, så er det egentlig ganske lønnsomt å møtes på forhånd, kanskje hjemme hos en person, på et lite vorspiel. Husk forresten at du må ta med egen drikke når du skal på et norsk vorspiel. Men pass på at du ikke blir som han her. For i denne lille sketsjen så møter vi en ung mann som har vært på vorspiel og drikker ganske mye. Og nå sliter han med å komme inn på utestedet. I denne sketsjen snakker jeg kanskje litt fort. Hvis du sliter med å forstå hva jeg sier, så husk at du kan skru på engelsk tekst på innstillingene her på YouTube.